Hei, jeg heter Arne, og det er jeg som har skrevet og regissert filmen. Jeg har hatt mange gode medhjelpere, og det kaller vi et filmteam. Og et filmteam kan sammenlignes med en stor familie som går på toget for å gjøre en reise sammen. Med flere stoppesteder underveis, helt til de etter 8 uker går av på endestasjon. Men for at toget skal holde seg på sporet og komme frem i tide, er det viktig at alle som er med, både foran og bak kamera, går inn for oppgaven med liv og lyst. Nå kommer de, Kjell! På kino får dere bare se de som er foran kamera, nemlig skuespillerne. Men i bakomfilmen skal vi selvsagt også hilse på de som jobber bak kamera. For det blir ingen film uten at noen setter kamera i gang. Her gjør sjeffotografen seg klar til å ta en scene og få hjelp av B-fotografen sin og kameraassistenten. Jeg tror vi gjør det etterpå. Ja. Imens gjør sminkøren en av skuespillerne våre klar til å stå foran kamera. B-fotografen sjekker linsen. Den liker han sannsynligvis ikke. Mens lysmesteren sørger for at vi har nok lys slik at bildene skal bli fine. Men var det litt liten? Skal han bevege seg litt mer? Ja, litt lenger. Ja, synes ikke det? Jo. Toget har jo akkurat gått. Ja. Ikke sant? Det har forlatt stasjonen. Regiassistenten gir en av skuespillerne de siste beskjedene, og så er vi klare. Og da er det innspillingslederen som setter det hele i gang. Kjør kamera! Hun er liksom den som sørger for at toget holder rutetidene, slik at vi får gjort alt det vi skal på reisen vår. Og her sitter jeg sammen med skripten. Og skripten passer på at alt du ser i filmen er som det skal være. Akkurat nå har hun sjekket at klokken bak stasjonsmesteren står på riktig klokkeslett. Og så er vi i gang da. Vær så god! Her står lydsjefen og holder bommen med mikrofonen slik at alle skal høre klart og tydelig hva som sies av skuespillerne. Unnskyld, går den klokka riktig? Ja. Ja, og da er vi ferdig med den scenen. Og da kan vi jo unne oss en liten matpause. Og det er ikke lite mat som går med heller. Ja. Vet du hva, Robert, nå var den helt grei. To skjeer er tingen. I filmfamilien vår jobber det til enhver tid ca. 30-40 mennesker. Bortsett fra de som vi alltid har hilst på, så har vi sjåfører, cateringfolk og mange forskjellige assistenter. Og du skal få møte flere av dem etter hvert. Men så, etter en god lunsj, så skal toget videre. Og her gjør gutta som har ansvar for foto seg klare til å ta flere bilder mens toget kjører til neste innspillingsstasjon. Men kan du ta deg brillene? Da må du si fra til ham at han skal fyre da. Ja. Reisende tog til Fossum, ta plass! Jeg skal stå bak på toget, og skal jeg ta og tenne på og kaste bak. Så skal Mathilde og Sigvald løpe bak for å se hva som skjer. Og så, ja, så kommer jeg og løper opp, så skal vi hogge av noen vogner og sånn. Men jeg tror ikke vi skal gjøre det da. Vi skal bare smelle. Så det blir... Jeg gleder meg skikkelig, for det blir dødsbra. Det blir supert. Det er jeg som har skrevet manuset til filmen. Og her kan skuespillerne lese om alt de skal si og gjøre. Og det er tydelig at Benny har studert det nøye, for han vet hva neste scene handler om. Men for å gjøre neste scene må Benny ha hjelp av rekvisitøren. Det er han som blant annet skaffer oss alle de sakene vi trenger for å lage spenning i filmen. Nå gjør han klar noen kinaputter som Benny skal lure den fæle barnehjemsbestyreren med.
Ja, på samme måten som man laget spretterten til Legoen. Og nå er det at jeg som regissør for filmen er den som skal fortelle Benny hvordan han skal gjøre det både før og etter at det smeller. Fyrstykkene. Kassen. Det er jo mange som sitter sammen, ikke sant? Så det smeller mange, mange smell. Så da var det brrrr. Så det ble døft. Klart. Vær så god. Fint! Jeg synes det var bra til deg selv. Du spott, du. Ja, jeg spott når vi var tent på, så var vi borte og smeller også, ikke sant? Fint! Og når en scene er ferdig, så roser jeg alltid skuespillerne. For da blir de glade, og glade skuespillere er gode skuespillere. Ja, selv om jeg ofte sier, åh, det var kjempebra. Men vi må nok ta den en gang til. Nå skal hun få seg en kraftig overraskelse. Olsenbanden junior-filmene foregår i 1960. Altså for nesten 50 år siden. Og da så byen og bilene annerledes ut enn i dag. Snackbarene var nettopp kommet til Norge, og rocken var stadig blitt mer og mer populær. Olsenbanden junior på sirkus ble først skrevet som en musical for teatret. Og da vi ville lage film av den, så var det naturlig at flere av sangene også fikk plass i filmen. Her jobber vi for å gjøre alt klart til å ta opp et av danse- og syngenummerne utenfor snackbaren. Ja, det kan se ut som om alt er kaos, men alle vet hvilken oppgave de har, så det er plan i alt virvaret. For at bildene skal bli skarpe, så måler B-fotografen opp avstanden fra kamera til skuespillerne, og så lager vi merker på bakken som viser hvor skuespillerne skal stå. Mye mer, dere må synge mye mer. Koreografen, ja, det er hun som lærer dem å danse. Gir sine siste instruksjoner, og så kan innspillingslederen igjen sette det hele i gang. Ok, klar, Arne? Og vær så god! Jeg vet ikke helt det, Valborg. Jeg... Vi... har et lite problem. Jaså, hva da? Vi har ikke penger. Men du lovte jo. Det er så typisk mannfolk, det, Valborg. De bare lover og lover. Det sier tanta mi, og hun vet hva hun snakker om. Hei, småplukk. Ja, takk! Filmfamilien gjør opptak på mange forskjellige steder. I to uker så var vi rene sirkusfamilien. Vi reiste et flott sirkustelt inne i Maridalen og inviterte over 100 barn og foreldre fra skolen der til å være med i filmen som tilskuere på sirkuset. Nå skulle vi gjøre en del teknisk vanskelige ting, og da kan ventetiden for skuespillerne mellom hvert opptak bli ganske lang. Mye venting, eller? Ja, mye venting. Mye venting. Kjedelig? Nei. Det er godt å slappe av litt, da. Ja, det er godt å slappe av. Kjedelig. Jeg ville nok heller vært på skolen en stund, kanskje. Men jeg angrer ikke på at jeg meldte meg på audition. Men når man venter, så gjelder det å få tiden til å gå. Noen spilte kort. Andre bare slappet helt av.
mens andre igjen fant andre aktive gjøremål. Men uten mat og drikke duger helten ikke. Og når familien samler seg rundt spisebordet, så går praten løst som i alle andre familier. Alt vi serverte var ikke like populært, men den dagen det ble is på alle, fikk pipen en annen lyd. Jeg tror vi må omorganisere litt. Skal vi se hvor fort dere kan jobbe? Ønsker deg hjertet alle gode ting. Og når noen har fødselsdag, så samler familien seg og markerer dette. Men det er jo klart at når 200 mennesker er sammen, så blir det også en del fødselsdager å feire i løpet av filminnspillingen. Her er hun som passer på at skuespillerne har riktige klær på seg. Og skulle en bukse revne, er hun straks på pletten med nål og tråd. Vi skal nå gjøre et stønn selv, da, og fire oss ned på den der lina fra taket der opp og ned. Så får vi se hvordan det går. Stønt betyr at skuespillerne skal gjøre ting som kan være farlig, dersom vi ikke har sørget for å gjøre alt så sikkert som mulig. Så derfor tar Kjell på seg en sikkerhetssele før han skal gjøre neste scene. Så kult! Du glemte å si om Valborg! Ja, det var så kult! Ja, men neste gang sier du om Valborg! Ja, det var flott det! Han er klar! Så når han kommer ned her sånn, så bare tar du og setter på han luen. Og så kysser du han. Ok? Som min pleier. Fint, Karl! Da tar vi den! Åh, Kjell! Valborg! Åh, Kjell! Valborg! Å, Kjell, min egen helt! Du redde oss alle sammen. Du kysset meg! Selv om vi her i Norge har mye, mye, mye mindre penger å lage filmer for, enn for eksempel de som lager Harry Potter-filmene, så prøver vi likevel å gjøre spektakulære opptak. Og her får Kjell seg en flyvetur som han sent vil glemme. Som dere sikkert skjønner, kunne vi ikke skyte ut Kjell på ordentlig. Og det hadde nok ikke gått så bra, i hvert fall ikke for Kjell. Men vi prøver så godt vi kan og lurer dere til å tro at vi gjør det. Og her ser dere hvordan det egentlig gikk til når lua til Kjell landet i fanget til Valborg. Kjell! Når over 100 statister skal sitte i sirkuset og reagere med skrekk og gru på at Kjell skytes ut av kanonen, ja, da er det viktig at de ser på det samme stedet. Og reagerer samtidig med et «Åh!». Så derfor tok vi en liten gul fille på en stang, og så lot vi som om det var Kjell, og så filmet vi sirkuspublikummet, mens de fulgte den gule filla med øynene. Hallo, alle på lektaren. Her kommer Kjell gjennom luften. Og så ser ikke dere lenger, men dere flytter blikket videre til det krysset oppi taket. Si «Hoi!» når han går opp. Wow. Opp i hodet mitt, planer for en ny Olsenbanefilm, men alt er jo avhengig av egentlig hvordan det går med denne. Får vi til denne, så er det ikke umulig at vi får en til på skinnene. Ja, toget går videre, og i februar neste år sees vi på kino til en splitter ny Olsenbande juniorfilm.